Falando que ser, pô. Oh, da fra mara bine, du sim tre. Oh, hva heter han igjen? Ikke Monte Vista, men... Og den der 1920-tallsbyen. Jeg husker ikke hva den heter. Å, brain fart. Nei, men uansett, jeg vil ønske deg velkommen til en ny episode med Distance Challenge her i dag. Det som er greia er at Askepott er fortsatt lei seg. Hun gjorde den tabben i forrige episode ved å gå og sørge over urna til moren sin, fordi hun døde jo i forrige episode. Og nå er hun lei seg i 2 dager. Så det jeg tenker at vi gjør da i dag, er at vi fokuserer på han karen her. Jeg er litt usikker på om han kan ta seg jobb. Jeg er nødt til å sjekke regler. Ok, så det eneste vi vet om faren til Tiana, som er neste generasjon, det er at faren må dø før Tiana blir voksen. Og at Tiana er den som... beklager hvis dere hørte plinget der. Jeg hadde glemt å skru av lyden på telefonen. Men det vi i hvert fall vet er at Tiana er den som skal på en måte være litt mer ambisiøs og få penger inn. Vi har jo 32 000 på grunn av Snøhvit, fordi hun drev og malte. Det var jo ikke helt planen at du skulle tjene så bra. Men det ble jo iallfall sånn, så faren til Tiana skal egentlig gjøre noe spesielt. Hvorfor plinger du fortsatt? Lyden er av og alt, så jeg vet ikke hvorfor den plinga 2 ganger der. Så ja, teknologi er vanskelig til tider. Og det er godt mulig jeg kanskje hører plinging fra spillet her og tror at det er telefonen. Men det jeg tenker nå er at støl i ryggen av dårlig seng, ok. Og sjekk hvem som er i godt humør av dere! Skal vi prøve å flørte litt med... Bli kjent med... Prøve å flørte litt og bli kjent med Askepott. Altså, de har jo et godt forhold til hverandre. Avslører dyp hemmelighet. Vet du hva? Vet du hva jeg tror jeg skal gjøre? Hjernen min har tatt helga, tror jeg. Litt for tidlig, men sånn er det. Hvor skal vi? Vi kan dra på treningssenteret, fordi det trengs. Vi kan dra litt maskepott. Jon burde kanskje ha spist noe før han trener, men... Oi, det var ikke meningen. Den står egentlig litt for nærme her, men den må på en måte stå nærme for at den skal klare å plukke opp noe lyd fra meg. Men ja, altså han klarer å... klarer uten å spise litt. La oss se. Du kan gå og trene på den, og du kan gå og trene på den. That face! Hvem er du da? Mizuki Ikeda! Hun er trener. Så kanskje Jon kan... invitere Mizuki til å gi opplæring, og så har vi fått noen royalty-rapport. Da skal vel også fysisk form her sprette opp i været nå, på grunn av at vi har en trener som hjelper oss. Herregud, hun er streng. Og sånn, gjør det sånn, og gjør det sånn! Åh, jeg føler det bare reinsdyr-greiene. For det første så borrer han seg inn i hodet på meg, for det er fra en barneavdeling, tror jeg. Og så sklir han av, altså. Åh. It's pain. Hva er det du vil? Kyss Askepott? Kan du presse grensene? Du er egentlig kjempesulten, så du skal få lov til å spise snart. Hva? Er det en hund her, eller? Where are your doggy? Ah, der da.
Det blå. Kanskje vi skulle prøve å få til en katt eller hund eller sånt nå til Askepott og Jon. Hvordan går det med deg? Du driver og ser på TV og har det bare chill her. Oh, Jesus Christ! What's going on with you? Hey, dog. Hvorfor bjeffer du så sykt mye? Flere valg. Ondskapsfull? Nei, vi skal ikke. Du ferdig nå. Kan du da gå og dusje? Kan du slutte å snakke med Darling og se på TV? You need to shower. Da får vi trening igjen. Ja, da gir den seg med en gang. Så da kan du gå og ta deg en dusj. Og så tenker jeg at vi kan gå og spise litt etterpå. Har vi noe utested her? Kanskje... Ja, vet du hva? Vi drar først på et spisested. Som vi finner... Magnolia, har vi et spisested der? Nei, bare butikker. Og så drar vi etterpå og drar på byen, tenker jeg. Det en kafé. Ja, vi kan dra på Harlem Pinsvina. Null stress! De dro ut i håndkle. Kjære dere, dere må skifte antrekk. Skifte antrekk. Kan du ta for deg det der? Nei, hun er trist igjen! Uff. Kan du ta på deg det? Ja, hun sovner snart. Go home! Og så kan du kan gå og kjøpe deg noe mat. Nei, ikke stå i barn. Kan du gå hit? Du skal ikke hjem. Du skal spise, du. Prøve å få litt kompiser til han. Jon og Martin kunne passe bra sammen. Morsom introduksjon. Og så legger vi til han i en gruppe. Handlinger, legg til i gruppe. Hvor kjøper jeg mat? Bestill mat, spise her. Jeg vet ikke hva det er, men vi tar en kanoli. Det er sånn, når jeg er ute på sånn kaféer og sånn, og så er det litt sånn fancy ord, ikke sant, på hva ting er. Jeg har ikke peiling på hva jeg egentlig bestiller ofte. Det er sånn, for eksempel når jeg er på Joe & The Juice, så er det liksom så mye sånn fancy ord og uttrykk. Eller Starbucks, for den saks skyld. Jeg har vært på Starbucks en gang med nesa mi. Og det var sånn, hva er alt det her? Og det var sånn, jeg følte meg sånn den nuben når jeg liksom sto på Starbucks på Oslo City, og så bare sånn, jeg skulle ha sånn og sånn og sånn, eller vil du ha sånn og sånn og sånn, eller vil du ha sånn, eller vil du ha sånn, eller... Altså, den personen bak kassa tok det som en selvfølge at jeg visste alt hva den personen snakket om, jeg husker ikke om det var jente eller gutten som sto der. Og så jeg sto her og bare sånn, I don't know. Det var så flaut. Det var skikkelig flaut. Men la vi til han der fyren der i gruppe, eller? Daniel. Nei, ikke legg til han i gruppe. Jeg trodde det var han der vennen vår, da. Men stakk han fyren? Are you serious, Tore? Greit, da blir vi kjent med deg. Bli kjent med... Vi trenger venner. Og så kan du spise samtidig, så det har vært supert. Kan vi nå legge til deg i en gruppe? Legg til en gruppe. Supert. Ja, hvor skal du nå? Dude! Why? Her snakker vi sånne sosiale antenner. Fordi det kommer en person og setter seg ved bordet ved deg, så skal du gå og flytte deg. Det er et bord som er mye mindre, og som det sitter flere personer på. Makes sense. Hashtag Sims-logikk. Men kan du spise? Herregud, han er så treg. Kan du slutte å snakke med han? Sånn, seriously. Du klarer ikke å gjøre to ting samtidig, mann. Seriøst. Kan du gi deg? Jon, kan du please? Takk. Well, that took forever.
fra alle folk har stått, for det har brukt 100 år. Men vet du hva, da tror jeg at vi stikker på et utested, og så prøver vi å bli kjent med noen der. Så da tror jeg at vi drar på byen ut i Willow Creek på Blå Fløyel. Og så kan vi ta med oss Martin og Tore. For du slipper ikke unna meg! Jeg vet ikke helt hva det der var. Se, der det også en fyr. Brent, bli kjent med. Dude! De bare stikker her. Kan vi gå og sitte sammen? Kan vi bli kjent med her? Vi kan sitte og prate her. Men vær litt sosial med gutta her. Gutta kveld på byen. Ons. Du, ta og inkluder han her da. Chicks and the guys night. Og kan du bare vinke en gang til? Kan du vinke? Wave to my babe! Jeg skulle ønske det bare gikk an å tvinge dem til å bare vinke. For det... Åh, jeg angrer for at jeg ikke fikk trykka på C-tasten for det, altså. Girl, du blokkerer hele bildet her nå. Ok! Her tar vi oss til rette. Herregud, hva som skjer? Det er sånn... Han har dame, så ikke prøv deg på han! Og hun dame der, skal jeg prøve meg på, så kan du bare gå! Jeg vet ikke. Jeg skulle ønske at jeg kunne sånn simlish flytende, sånn at jeg visste hva du snakket om. Det hadde egentlig vært veldig morsomt. Hva skjer med oransje i denne byen her da? Alle damene har jo det. Er det borti her det skjer noe, eller? Det her det skjer. Vi kan gå og bestille en drink her. Bestille drink til gruppe. Så kan vi ta en... Oi, herregud, den var dyr. Ikke så dyrt, men vi kan ta en heftig brus, kanskje? Hva er det som synger? Det er jo ingen som sang, nei. Åh, herregud, hvem er det her? Åh, han var flink til å synge da. Herregud. Åh, de folka her. Altså, jeg elsker det spillet her. Det er så wacky. Det er så crazy. Det er så herlig. Og nå har jo spillet her snart vært en del av livet mitt i 18 år. Tenk på det. Altså, jeg er så glad i det spillet her. Det har gitt meg så mye gleder, det har gitt meg så mye frustrasjoner. Det har vært helt fantastisk. I love it, og jeg elsker hvordan det har blitt til over året. Love it, love it, love it. Mamma, hvor er du nå, min gode mann? Dere vil snakke med hun her igjen. Burde Askepott være litt bekymret, eller? Ja. Hvordan er behovet min? Åh, du, girl, du må gå på do. Jeg håper hun klarer å ta vare på seg selv, altså. Nice moves, girl. Kom igjen, da. Du, jeg vet, du kan gjøre litt bedre enn deg.
Der ser du sånn jeg danser. Der, vet du! I love it! Åh, jeg så glad I det spillet her. Jeg tror jeg kompisen vår stakk. Seriøst, han sulten igjen? Åh, ja, det jo ganske lenge siden han spiste, det jo sånn 5-6 timer siden. Men, hvorfor snakker dere så mye sammen nå? Det vet jeg ikke helt om... Skal vi tillate det? Burde vi tillate det? Snakker om hverandre her. Jeg så han hadde hun den der snakkebobla si I sted. Snakker om rengjøring og sånn, så snakker han sikkert om Askepott, og hun snakker om at hun har problemer med å binde seg. Så hun spør sikkert om hun kan være mistressen til June her. June? Speaking is hard. Vi jo voksne begge to, da. Nei, men vi skal ikke gjøre noe slemt mot Askepott. Enda. Kom til nivå og gi komedie! Nå kan Jon dra bankbankvitser for andre simmer. Greit. Kanskje jeg på tide å dra igjen snart. Han begynner å bli så småtrøtt, og så tror jeg Askepott ganske trøtt også. Så, ja, vet du hva? Jeg tror kanskje at vi reiser hjem nå, jeg. Kan vi skifte og kontrollere hun, fordi hun har helt utrolig dårlige verdier akkurat nå. Hun må sykt på do, og så klarer hun ikke å vare på seg selv. Så det veldig fint. Det vet du, klarte å gå på do da. Ja, han kan få lov til å være ute litt til. Men altså, når jeg dro fra den der utestedet, så var klokka 11:30, og nå den plutselig 11. Og da tenkte jeg over staden, når vi dro fra kaféen og over til utestedet, så hoppet vi plutselig tilbake litt. Jeg skjønte ikke helt hvorfor det skjedde, men sikkert en grunn til det. Kan du gå og servere middag? Hva skal vi finne på I dag? Kan vi lage italienske kjøttboller? Åh, nå fikk jeg skikkelig lyst til spagetti. Men klokka halv ett. Så det blir ikke noen spagetti nå, for å si det sånn. Hun stutrøtt, så hun må snart gå og legge seg også. Men, han har spist han nå igjen. Flott. Da kan du bare være der du Hva det du vil? Du vil ha ordnings med han. Daniel Eide, jeg har hørt om en helt vild fest borte ved skrenten akkurat nå. Har du lyst til å bli med? Nei, for hun kjempesulten, og hun veldig trøtt, så jeg tror ikke det. Hun jo ikke lei seg lenger på grunn av snøhvit, mente jeg selvfølgelig. Kan jeg få lov til å si at jeg egentlig likte det kjøkkenet her godt? Jeg likte den der, altså, kontrasten her. Men liksom sånn slikt og fint med det der treverket bak. Det lov å skryte litt av seg selv, det ikke det? Der går du og spiser den, og så etterpå så går du da og legger vekk den. Please, ikke gjør det mens du spiser. Lær om ansvar, klikk på et barn eller sendering, og velg å lære om ansvar unødvendig. Det skal ikke vi gjøre nå, for vi har ingen barn vi kan gjøre det på. Videre så tenker jeg kanskje at jeg kommer til å installere MC Command Center igjen, for at søskene til Askepott skal videreutvikle seg og få barn og samboer og kjærester og alt som der. Jeg sleit litt med den forrige gang jeg hadde minne etter store oppdateringer, så vi får nesten bare se den. Men uansett, nå vil jeg takke for meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!